Vi nordmenn har alltid vært glad I spill og spenning. Framfor alt så vi glad I å vinne. Drømmen om den virkelig store gevinsten har fått det til å ski litt ekstra I magen. Og fått oss til å spille videre og videre. I mange år koser vi oss med å kaste på stikker, kortspill blant venner, eller den klassiske knipsekassa. Men vi kan vel si at det var langt mellom de store utbetalingene. Sånn var det før, men heldigvis ikke lenger. I dag folkeautomaten tilgjengelig for deg på nett og mobil hjemme I din egen stue. Akkurat nå har vi sommerkampanje. Gjør et hvilket som helst innskudd, og du får 1000 kroner ekstra å spille for. Folkeautomaten for heldige nordmenn.